ready? Hei og velkommen til BikeLife. Hei sånn. Hei. I dag har jeg suttet og gnukket på sykkelen din. Ja, du har polert sykkelen min. Ja. Det er jeg har satt en veldig stor pris på det. Ja. For jeg har ikke tid selv. Nei, fordi? Jeg har vært ute og kjørt Harley. Ja. Altså, jeg må kjøre Harley. Ja. Men du har ikke vært på Knutstorp? Du kjørte ikke på Knutstorp? Det var ikke der du kjørte Harley? Jeg tror ikke det. Nei. Men du har polert sykkel i dag? Jeg har polert sykkel, ja. Men jeg liker å polere sykkel, altså det er sånn. Utrolig bra. Ja. Nå er den klar for Oslo Motorshow snart. Mer eller mindre, så det er litt grann. I hvert fall poleringen. Ja. Vi mangler deler til. Ja, og så skal du ha hjula og litt av hvert sånn. Ja, sånt, altså, da kommer vi til litt bedre på steder. Men hvordan sykkel har du kjørt da? I dag har jeg kjørt en helt, helt ny Sportster S. 2022, tror jeg. Det er 2022, bare for det er helt sikkert. Han står som 2022-modell, men ja. Jeg tittet til butikken, så står faktisk 2021-modell. Ja. Så jeg er litt usikker. Men han er brand new. Han kom akkurat nå. Han kom på onsdag. Mm. Hadde gått noen få mil, jeg fikk hjem. Ja. Vi er første media som kjører den. Ja. Det, er ingen, det har vært et par som har prøvekjørt noen kunder. Ja. Men ellers har vi til å slutte. Det er litt kult. Ja. Setter vi pris på. Ja. Da ringer de oss og bare får av oss inn til Oslo. Ja, det er veldig gøy. Jeg skulle gjerne vært der, ja. Det var egentlig snakket om at de hadde to, men så var det bare en allikevel. De hadde fått inn flere, men jeg tror bare en har tatt ut som demo nå i hvert fall. Det er nok litt på denne sesongen. Ja. Men det var snakket om at det skulle være to. Ja. Men uansett så tenkte jeg det var greit at det da stikker en av oss inn. Ja. Og hva synes du? Bare for det er en sykkel som egentlig har... Det er en del som er litt sånn spent på. Ja. Altså, vi kommer jo fra litt sånn racing-miljø. Mm. Det må vi jo si. Vi liker jo folk som, ting som går litt fort, mm. og som er aktiv kjøring. Her så fikk du litt av det greiene der. Ja. Vi har jo kjørt mye med Indian FTR-en. Ja. Det er samme type sykkel. Altså, det er ikke en cruiser, det er en power cruiser, faktisk kanskje hakket bedre enn FTR-en på noen punkter, mm. for hadde ikke den der insane vibrasjonen. Ja. Det som var litt uvant med den var at han har mye ballonghjul, ja. Så han er litt sånn tungstyrt, da. Men utrolig komfortabelt å være den sykkelen han er. Ja. Jeg trodde liksom det skulle være sånn, ja, vi har kjørt en del annet Harley, som ikke er så veldig komfortabelt. Nei, det har vært litt forskjellig. Altså, jeg synes Harley er kult, sånn sett. Ja, altså, men det er, altså, jeg merker at jeg er for dårlig holdning. Jeg kan ikke gjøre det. Ja, for dårlig holdning, det gjorde jeg den her også. Ja. Men jeg synes han var frekk og fin, liksom. Altså, ja. Det sier seg litt i navnet Sportster. Ja, Sportster. Det er en litt mer sporty... Ja, hvis du tenker Sportster tidligere, så har de hatt den 803-motoren. Mm. Som sikkert har vært en veldig fin motor. Jeg skal ikke nekte på det, liksom, men det er en liten motor. Ja. Nå har de med Pan America-motoren. Det er 1250. Ja. Det skjer litt mer her, altså. Ja. Det er liksom du Pan America er vi litt sånn fornøyd med den. Den er veldig fin. Ja. Altså, vi har kjørt, eller jeg, du har kjørt den litt du også. Ja. Men jeg har kjørt den ganske mye med den. Jeg hadde den jo helg. Ja. Og den synes jeg var veldig fin. Mm. Ikke den, den er ikke helt på topp av syklene, men jeg tror når den kommer med en ny utgave som er litt oppdatert. Nå skal... husker jeg det er første gang de laver det. Det er første gang de laver den sykkelen. Altså. Og det er en fin sykkel. Nå fikk jeg altså høre at nå kommer det kvikkskiften. Ja. Noe som vi klager litt på. Altså, vi liker kvikkskift, og nå kommer det. For de har hørt at vi har sagt at vi har det. Ja. Altså, dem borte i Amerika i Milwaukee der, de hørte en sånn podcast. Ja, ja. Så de hadde en fyr som satt der og oversatte den. Ja. Så tok de altså kvikkskift, kvikkskift. Vi trengte kanskje ikke å oversette det. Nei, det stemmer det. Men nå kommer det. Litt usikker på om du kan ettermontere på de gamle. Mm. Det kan du, uansett. Du kan. Ja, jo. Kanskje ikke original. Nei, det kan gå til enda ikke. Men nå kommer det. Så, ja. Så vil du ha quickshift, nå får du quickshift. Nå blir sykkelen et hakk bedre. Ja. Fordi du må ikke ha det, men... Det er kjempefint. Kjempefint. Alle har det. Ja. Og kommer du fra en BMW GS da, så setter du ikke på en Harley Davidson og så... Oi, det er ikke quickshift. Nei. Det er kanskje en grunn til ikke å kjøpe den. Ja, jeg tenker at for meg altså, det er ny sykkel nå, skal ha quickshift. Ja, altså, vi kjørte T7, der trenger jeg det ikke. Nei, det er helt enig. Det hadde ikke vært negativt å ha på den. Nei, jeg hadde ikke gjort noe i det hele tatt. Det hadde vært helt fint. Mm.
Men sportsen, jeg synes den var utrolig kul. Det var litt kaldt i dag. Det var 10 pluss. Det er på slutten av sesongen. Det er på hell. Men jeg fikk ikke brønn så hardt da. Nei, nei. Og så hadde jeg en ja, timesti, tenker jeg. Ja. Og alle som bor i Oslo vet at en timesti med kjøringen der borte er ikke det samme som en timesti oppe i Skavane her. Nei. Du kommer ikke like langt. Det var masse trafikk før jeg kom ut av trafikken, og da fikk jeg noen svinger. Og så måtte jeg liksom tilbake igjen, for da begynte det å bli kvelden. Og ja, det er, altså det her er, vi nærmer oss november. Det er november om en drøy uke. Ja. Så det er litt sånn... Når jeg fikk en 6,5 mil eller noe på, det virket lovende. Ja. Jeg tenkte det er litt sykkel som jeg faktisk kunne tenkt meg. Ja, nei, men jeg har hørt en del andre motorjournalister si akkurat det samme, at denne her skal ikke skue hundre på håret. Nei, du skal ikke det, fordi her skjedde det litt. Altså. Ja. Og, ja, det er kaldt, jeg dro på litt, og det spant. Ja. Det dro løs, og... Det skjer litt. Altså, ja. Det, er liksom, det er ikke en wheelie-maskin. Det tror jeg nok ikke. Det skal ikke si borte for at du kan ta wheelie, men. Nei, altså, jeg hørte noen rykter at du hadde wheelie på en BMW GS 1250. Ja. Ja, mange. Men, men det var jo selvfølgelig lukket område. Lukket område. Helt inne på Knutstorp. Yep. Det som jeg er litt sånn negativ for, da, er at du har bena fremover. Det er ikke jeg så veldig glad i. Nei, men, men vi må huske på at det er, vi er vant til en sportstilling. Det her er en cruiserstilling. Det er... Men du får kit. Du kan få bena rett ned, sånn som jeg vil ha dem. For da kan du sitte og trøkke med bena, du kan holde deg fast med bena. Du kan ikke holde deg fast med bena når du sitter der fremme. Du kan holde deg sånn. Du kan holde deg sånn. For hver gang jeg dro på, så fløy det benet mitt litt av, for det er såpass trøkken. Altså. Ja. Så den... Nice. Nei, jeg gikk inn og terningkast. Nei. Fordi jeg har ikke kjørt noe. Nei, vi må teste den litt mer. Det var kaldt. Det, jeg bare dro meg noe utstyr, og så kom jeg på gata og tenkte jeg, perforerte handsker. Det er ikke det beste. Og så kom jeg litt til, og så dro jeg noen tunnel, og så bare tenkte jeg, ørepropper, ja. Det tok jeg ikke med. Og jeg kjører racingen. Ja. Så den skal vi også lage en video på litt senere. Absolutt. Vi har laget del 1, den kommer mer. Men, vi må ha en sånn langtidsbruk på dem. Nå har vi brukt dem ganske mye. Vi har jo parker for sesongen. Vi har virkelig brukt dem en god del. De har fått jobba litt. De har fått jobba litt. Både bane, turing, regn, snø. Ja. Så det har fått litt. Men jeg vil anbefale folk som kanskje skal inn på Harley-miljø, og så prøve den her. Ja, jeg er jo egentlig ganske langt fra det segmentet der i det hele tatt. Ja. Men det er kanskje, altså, bortsett fra Pan America. Du er en sånn hogg... Jeg har ikke bær. Jeg er en sånn der lifetime... Lifetime og hogg friend, liksom. Så du er jo... BFF, kaller vi det. BFF, ja. Yep. Best fucking friend? Nei. Best friend forever. nei, men altså, jeg har vært med på tur, flere tur med hogg. Og jeg synes det har vært ordentlig moro. Jeg har vært med på et par tur her, ja. Jeg har vært med dem på Utøya. Og minnesmarkeringen. Og jeg var med dem fra Halden til litt sted ut i Onsøy. Skal du ha rett for nettet? Solviken eller... Ja, der, nei, ikke helt Solviken, men nei, på vei. Så jeg har kjørt litt med de gutta i år. Og mer skal det sikkert bli. Ja, absolutt. Trivelig karer. Og... Ja. Ikke bare karer, det var... Ja, det var en damler også. Ja. Men det var ikke så tøffing her som de ser ut på TV. Så jeg har sett sånn som feiner ikke. Det var ikke det samme. Nei, jeg hadde tenkt å bli med i en 1%-klubb, og så bare si at jeg har sett filmen, så det er ikke noe sånn her... Sesong 1, ja. For det er bare 1%. Ja. Nei, men altså, jeg, hyggelig folk, og... det er bra miljø. Ja, altså, det er det. Og så er det sånn... Men hvordan var det når fikk du lagt den i noe sing? Skrapet det ut av den verden? Nei, det var litt det, ja. Altså, jeg la den ikke så veldig lagt den. Nei, nei. Altså, jeg presset den ikke. Men fothvileren er ganske høyt oppe. Ja. Så jeg kjørte den der BMW R1800. Ja. Den subba jo ut av parkeringen. Den tørte den sikkert kjører. Men her, jeg følte ikke at fotet var nede. Den toucher til slutt, det gjør den. Ja. Det er ikke sånn at du kan legge den for langt. Nei, jeg skjønner jo det. Den vil touche. Men ikke på sånn vanlig sving som jeg gjorde nå. Nå dro jeg gjennom en del svinger og sånt nå. Og...
Nei, for jeg testet jo breakouten. Ja. Og jeg hadde et par Converse-sko. Vi har filmet det tidligere, det ligger på en annen video her. Og den er ganske sånn skrå under nå. Ja. Og det er rett og slett fordi det skrapet, og jeg skvatt noe så jævlig. Men du har jo sagt at du skulle kaste de skoene, da. Du har ikke gjort det enda. Jeg har ikke det. Jeg har blitt litt glad i den. Ja. Du har vært med på alle turene i år. Du har vært med på, du har til og med hengt bak på sekken. Det er sånn Bike Lives sesong 1. Ja. Men fordi jeg skvatt så jæklig, så satt jeg heller hælene litt ned, så fikk jeg forvarsel. Ja. Ok, nå kommer det. Nå kommer det, nå kommer det. Ja. Så, og det er jo kort ned til bakken på mange av de hælene, det er ikke noe tvil om det. Ja, faktisk, det er litt høyere oppe, jeg vet ikke hvor høyere den var, må ikke være kjempehøy liksom, men da blir det subbe til slutt. Det er ikke en panigale som du kan legge ned i 60 grader. Men jeg tror kanskje det er ganske fint. Ja. Nei, altså, jeg har litt sånn trua på at den vil være en ganske morsom del av det segmentet. Jeg tror den blir nå en veldig bra sportster som virkelig fungerer. Ja. Ikke en 803 som går ok. Nei. Jeg er helt med på den tanken. Og prismessig, da. Ikke så halvgang heller. Det er, tror jeg, 260. Ja. Ferdig registrert. Ja. Det er som en speedtruppel. Ja, det er som en speedtruppel, men da har du jo mulighet for varmeantak. Det var ikke varmeantak på. En tillegg, det er egen bryter. Du kan ha GPS, du har et ganske bra instrument. Og, ikke kvikkskifter, men det er en litt annen sykkel. Ja. Det, akkurat det var liksom en negativ ting da. Skal du gire, så må du gire. Så jeg fikk den i fri noen ganger, for å si det om. Ja. Nei, men det er moro. Hæ? Jeg tenker at det skal bli gøy å prøve den. Ja, vi må få prøve den ut med til sommeren når det blir varmere. Få litt lengre tur på den. Stikke en 30-40 mil, da begynner det å hjelpe litt. Ja. Teste litt. Ja. Ja. Nei, men det er helt gull. Da får vi bare takk for oss. Så tar vi terningkastet neste gang, og så bare husk på å ikke ta oss alt for seriøst, for vi er ikke så seriøse. Nå kjører vi et par videoer, for jeg har filmet på tur. Ja. Ja, Rolf Kåre. Da står vi her på Harley-Davidson Oslo. Du har fått lånt meg en sånn sykkel. Mm. Første i Norge, eller? Det var Norges første Sportster S. Ja. Og vi har jo ventet lenge på denne her. Litt forsinkelse har det blitt på den også. Sånn har det vært overalt nå. Korona. Ja. Nå er vi kanskje ferdige med det. Ja, nå retter vi blikket på 22. Og vi har jo en rekke med folk som skal komme nå og prøve å kjøre den sykkelen du har kjørt. Mm. Vært litt uheldig med været tidligere uka. Ja, det var jo snø på tirsdagen. Ja. Så shit happens. Mm. Så vi tror jo at dette her er en sykkel som kan fenge veldig mange. Ja. Han er veldig kul å se på. Veldig kul. Jeg så et par ting som ikke jeg synes var like kult, men kanskje andre folk synes det er kult. Mm. Det er en litt sånn gi og ta sykkel, men jeg synes hekken er utrolig tøff på den. Kort, liten hekk. Få litt annen exospotter på den, noe som bråker litt mer selvfølgelig. Mm. Så jeg tror det er mye smashing, men skiltestet var litt, skal jeg si, overkill for min del. Men du får sikkert noe uoriginalt etter hvert. Vi har jo sett det, hvis du ser på den, så er det jo litt kryssning mellom flere sykler. Vi har en FXDR, vi har en Fat Bob, og vi har en elektrisk sykkel. Ja. Du ser igjen en del av elementene fra den. Ja, det er uten tvil. Mm. Så, nå kan du begynne litt med speksa på den. Det er jo en Pan America-motor. Det er det. De har tatt ned litt motoreffekten, fordi sykkelen her er jo lettere, vesentlig lettere. Så her er det motor nok. Fortsatt forskjellige kjøremode. Du kan velge sport, og rain og landevei. Og du kan tilpasse et par mode, så du kan lage den som du vil ha den selv. Jeg merket stor forskjell i road, også sport. Mm. Jeg merket stor forskjell på motoren, hvor responsiv man var, hva som skjedde, rett og slett. Mm. Mm. Nei, jeg gleder meg til å få teste den litt ordentlig. Nå har det vært... Det som er kult, vi har testet den mer enn det vi har gjort. Mm. Ja, jeg har ikke fått vært ute enda, må jeg være helt ærlig. Jeg har bare prøvd den her på plassen. Ja. Så for meg så er det en kjøretur på 25 mil hvis du først skal få teste ordentlig. Det var litt vanskelig nå. Nå er det kvelden, nå er det kaldt. Mm. Så jeg tok den vel på 6 mil, tror jeg. Mm. Det var litt trafikk oppe i gata her. Mm. Men jeg fikk prøvd den litt svingete vei. Mm. Litt sånn landevei. Men når vi hører på Harley-Davidson, da, så er det er jo først og fremst det viktigste her nå. Det er å få en modell som er litt rimeligere enn det vi har hatt av det andre utvalget. Mm.
I 2020 så hade vi ju både Sportster-serien och vi hade Street-serien, så var en rimlig cykel ja. Som hade som många ville ha. I 21 så blev ju hela bägge de familjen tagit bort. Så nu ändligen jag var lite överraskad att de valde att kalla den för Sportster. Ja. Men när det är sagt att nu känner jag ju att vi har en Sportster. Sportsteren. Den gamla Sportstern var ju kanske inte så sportslig akkurat. Nej, en lite kubik och men det var en äldre konstruktion, ja. En äldre typ av cykel som Harley Davidson valde att kalla Sportster. Det var ju en sportig cykel för. Ja. Men nu med den motorn här, den känner jag väldigt gott för jag har kört 3-4000 kilometer med Pan America så jag känner motorn gott. Och hvis chassi virker så bra som vi förväntar oss så har jag förväntar ganska mycket av den cykeln här. Alltså jag tyckte den var väldigt fin. Alltså det var en helt annan upplevelse än den Pan America som står där. Smidig och fin motor. Mm. Fin, jag kom in i kö och fin att köra i kö. Mm. Fick nytt på landeväg så var den sån fin att köra. Så det är inte en Panigale sving igen. Om detta är inte ner som en klegg liksom. Men god och fin. Du kan gasa lite med den, du kan härja lite med den. Mm. Alltså sagt det var kallt ute. Men hade jag tagit 17 tum och det är en bredden på förhjulet, 16 tum bak och som är ganska bredt däck så vill du må ju jobba lite mer med för att få cykeln ifrån turn in då ifrån rätt upp och ner och så in i sving så måste du jobba lite mer. Så är lite ovant med benen framöver. Det är inte men det finns mittstilt fotvilar så du kan få den rätt ner. Men jag såg på bilder för jag kom hit att du har fotvilar ned. Det finns. Jag har inte sett det på bilden, men jag vet att det finns. Så vi har beställt det för att kunna ha det på en utställningsmodell. Du får också baksätet. Du får fotvilare, hvis du önskar det. Ja. Det är ju många som vill ha den möjligheten till att kunna ha med en passagerare. Mm. Men så är det ju. Det är öppet bak här. Det är öppet bak. Det blir mycket på ryggen. Kör du på mycket väg så måste du förvänta att du måste vaska lite klär. The price to pay är det inte det? Ja då. Men jag tror alltså köper du på sånt typ cykel tänker inte så mycket på nej. Det. Det är en cykel som blir brukt i byen, cruising, lite sån godvärdscykel. Godvärdscykel. Så ligger den ganska bra i pris. Är det 250 cirka ligger på, är det inte det? Ja. 254 nier av entryprisen på den sorte. Ja. Och så det blir ju då runt 260 000 färdig på väg. Mm. Det är ju ingen billig cykel det heller. Nej, men det är ju ingen upris heller, syns jag. Nej. Så du har mycket kubik, du har mycket cykel. Mm. Här har du navigation eller möjlighet för navigation. Mm. Du har möjlighet för varmeantag. Mm. Så det blir ju en stor fin pakke. Ja, det är det. Det är ikke en billig pakke liksom. Det är det. Vi skal jo en tur på Oslo Motorshow neste helg. Ja. Jeg håper, og jeg forventer litt respons på den der. Mm. For i det miljøet så er jo den spot on. Ja. Så vi tar med den, altså alle fargene opp der, sånn at folk kan få komme og få se på og kjenne på. Ja. Så har vi som sagt demokjøring nå med den sykken du har kjørt. Mm. Og det er veldig... Den har ikke jeg kjørt, altså. Ja. Altså, hvor lenge har du demokjøring? Nei, vi kjører jo så lenge det er forhold. Ja. Så lenge det er bare asfalt og veigrep, så kan folk komme og prøve å teste. Så da er det bare å komme og møte dere på Oslo Motorshow. Komme hit til butikken. Det er en utrolig fin og stor butikk. Så... Ja, bare å komme, folkens. Får jeg si takk for prøvekjøring. Og så snakkes vi igjen. Ja, mest sannsynlig på Oslo Motorshow. Tusen takk for besøket. Ja, alltid hyggelig å komme hit. Ja, alt så bra. Hei. Ha det godt.
Ja, vi straks ned på Lazy Boys / Harley Davidson Oslo. Har du testet den nye sportsdressen? Altså, jeg synes den utrolig kul. Det som litt vanskelig nå, det at det litt for kaldt til å faktisk teste ordentlig hvordan det fungerer. Jeg kaller kroppen, det kaldt i asfalten. Han hadde spint litt for meg, jeg hadde en liten slepp opp inn i svingen her. Det var en rundkjøring. Ellers så innfrir til det meste. Jeg